tanken at vi skulle ha en samtale. Men så har vi hørt så mye om brukermedvirkning, involvering, ansvarliggjøring. Og jeg tror dere sitter og har enormt mye på hjertet, spørsmål kanskje. Så det jeg tror vi gjør er, i stedet for å ha en styrt samtale, så går vi rett på spørsmål. Det som er litt trist er at vi er på overtid i forhold til Emily, for Emily Fahlén skal tilbake til Tensta, så hun må ha et tog om 10 minutter. Så det jeg tenkte er at vi først nå, de som vil stille et spørsmål til Tensta Kunsthall og Emily, vi tar det først, og så lar vi Emily gå, og så fortsetter vi. Så med det så er det egentlig bare opp med hånda og snakke høyt, eller så lar vi mikrofonen så godt det lar seg gjøre gå inn i. Er det noe? Ja. Jeg la merke til at dere jobber veldig med det lokale samtidig som dere er internasjonale. Og det synes jeg var veldig hyggelig. Jeg synes i Norge så er man veldig opptatt av det internasjonale eller lokale. Har du noen tanker om hvordan du knytter dette sammen? Det finns otroligt mycket, alltså vår värld idag är så otroligt global och Tensta är en plats där väldigt många olika delar av världen representeras, många frågor, många erfarenheter av migration som tas upp i många av de konstverk som vi ställer ut och många av de projekt som vi arbetar med. Så att ett ledord för oss är liksom att det delade intresset och var man kan hitta en gemensam erfarenhet eller ett gemensamt intresse att bygga vidare kring. Och som jag sa under presentationen så ser jag liksom ingen motsättning i det lokala och det internationella. Man måste bara hitta meningsfulla samarbeten och arbeta med en genomtänkt förmedling av det som visas. Nei. Det som slo meg også var, og jeg tenker, dere jobber med samtidskunst. Samtidskunst er, som vi alle her i rommet vet, det er ganske krevende å formidle. Og det er krevende å få publikum, i hvert fall hvis man jobber i periferien i en type provins som ikke har så sterkt kunstpublikum, kan man si. Og det jeg lurer på er, hvordan er det dere får publikum til å komme? Hvordan får dere, er det bydelens innbyggere, eller er det folk fra Stockholm? Hvem er det som er brukerne deres? Jag skulle nog våga påstå att Tensta Konsthall är en av de mest blandade publikerna i Stockholm. Vi har väldigt mycket lokala besökare. Vi har väldigt mycket personer från Stockholm med liksom specifikt konstintresse som är studenter eller konstnärer eller allmän konstintresserad publik. Och sen har vi otroligt mycket internationella gäster som kommer för att besöka konsthallen. Så det är en väldigt bredd på de som tar del av vår verksamhet på olika sätt. Allt från liksom förskoleklasser till personer som läser svenska som kommer dit den vägen till professorer på konsthögskolor internationellt. Så att det är en väldigt blandad publik. Och som när vi pratade i pausen också så är det också viktigt för oss att framhålla att vi har en stor tro på konsten och konstens potential. Någonting som är väldigt viktigt i det är väl att vi inte anpassar vår konst efter idén om en speciell publikgrupp, utan vi vill låta konsten få vara eftertänksam, konceptuell, ibland med flera olika lager, och att man också på något vis måste verka emot liksom den här, vad ska man säga, den här rastlösa tiden som vi verkar inom idag på något vis, att allting ska vara ett resultat på en gång, allt ska vara en upplevelse som man på en gång förstår. Jag säger ofta det
när jag har ett besök av en grupp, kanske en skolklass eller någonting som inte är jättebekanta med samtidskonsten, att man inte måste förstå allting på en gång, utan en utställning kan landa i ens eget huvud 5 år senare om det så är, eller liksom, när man har läst liksom en bok kanske som knyter an till samma tema, eller så här, att man måste vara tålmodig med tiden och att man heller inte ska liksom låta sig instrumentaliseras utifrån idén om något slags direkt resultat. Alltså konsten måste få vara fri och experimenterande och undersökande och inte styrd ovanifrån utan producerad av konstnärerna och utifrån deras intressen. Ja, Martina. Hur sätts utställningsprogrammet samman? Är det du eller vem är det som gör det? Är det brukaren involverad i det om? Vi är inte så många som jobbar med konsthallen, men Maria Lind som är konsthallens chef, hon är också konsthallens kurator. Så hon jobbar runt utställningar, men vad som är viktigt också i vår verksamhet är att utställningar, förmedling, program, det är liksom inte... Det är inte separerat utan allting går in och ut i varandra. Så att det är väldigt mycket ett samarbetsprojekt, liksom, hur hela institutionens program fungerar. Och det kan man också se om man går in på vår hemsida, att vi har valt att inte sortera utställningsprojekt från förmedlingsprojekt, från föreläsningar, seminarier, utan de är en del av samma helhet, och det är ofta ganska svårt ibland att liksom separera saker från varandra. Då ska vi förlåt oss ett tusen tack, Emilie. Tack så mycket. God tur hjem. Sånn. Byutvikling. Det var mange som ble provosert av Amati. Og det var, jo det var det, det må ikke underdrive. Det var fascinerende. Og det jeg tenker er, hva var det du sa som trigget et engasjement? Var det at kunstneren skulle være med som en tydelig premissleverandør helt fra starten? Var det det at politikerne kanskje ikke alltid vet svaret, eller bydelsadministrasjonen? Eller var det noe helt annet? Er det noen som har noen tanker om det, eller vil Matti egentlig utdype selv? Altså, jeg har 5 sider som jeg ikke fikk sagt, så da kommer jeg til å sitte der hele dagen, men... Min makker her på siden, han sa faktisk ganske mange ting som jeg ikke fikk sagt, så vi utfylte hverandre ganske godt, føler jeg, der. Mange ting han sa som jeg kan liksom komme med helt klare eksempler på. Jeg opplever vel kanskje at det var en veldig sånn personlig, delvis personlig beretning jeg kom med. Den var kanskje litt full av frustrasjon, men man pakker bare ikke sammen sakene og gir seg, liksom. Men det er så mange aspekter ved dette her som, altså jeg fikk kommentarer etterpå som var ganske forskjellige. Noen syntes for eksempel det var deilig at man sa at det er vanskelig å finne fram i kommunen. Og til og med en da fra en kommune der som sa at det er vanskelig å jobbe innad i kommunen, for man skjønner jo ikke hvem som sitter med hvilket mandat eller makt. Og som jeg da sa, da er det jo i hvert fall ikke rart at folk fra utsiden ikke forstår det. Og når man da som... Når man er kunstner, så har man et fag som man gjerne vil utøve, men man må bruke kanskje, for eksempel nå når jeg jobber med et prosjekt på Tøyentorg som setter i gang med bygging allerede i morgen kveld, så bruker jeg kanskje 60-70% av all tiden jeg bruker på det prosjektet til å prøve å finne ut av ting. Hvem er det som bestemmer hva? Og når da kommunen ikke vet egentlig, eller tror noe annet enn det de gjør, og de private sier noe annet, og driftskjeden sier noe tredje, så er det veldig vanskelig å bruke kreftene der man skal bruke dem. Så det jeg tenker er at den ene biten er at jeg mener at den overordnete arbeidet med byutvikling, så bør man tenke at kunstnere,
også en kompetanse som skal brukes. Det liksom en bit. Den andre at jeg mener ikke at sånn sutrete kunstner som jeg jobber gratis og jeg sliter så innmari. Det ikke det. Men det handler om at det blir så fryktelig feil måte for meg å bruke krefter og energi på. Hvis bare man hadde kunnet tenke at kunst eller kultur, kunst og kulturfaglig kompetanse kan være en ressurs på ulike måter og så tilrettelegge for at man faktisk kan gjøre det, enten det kommunen som initierer det eller privatpersoner. Altså jeg har jobbet mye med det privat, men nå for eksempel det prosjektet på Tøyetog bymiljøetaten som da har kommet og bestilt fordi de har fått et politisk press på at å, noe må skje. Kan ikke dere bare bygge noe? Og så blir vi spurt om å bare slenge opp noe, og så sier vi nei, vi gjør ikke slenge opp noe uten å ha noen prosesser i forkant. På hva det som vi funker på Norge, hva det folk vil ha, og så har vi de prosessene som ingen har giddet å kjøre, og så avdekker vi, og vi blir jo spurt, for det vi som kjenner, vi kjenner alle på tøyen, vi kjenner alle mekanismene, så det lett for oss å gjøre de prosjektene og de prosessene. Og så kommer vi og sier, nå har vi avdekket ganske mye interessant, vi har tenkt å bygge noe midlertidig som tar opp i seg de innspillene, så ser vi om det funker, men da mener vi at da skal dere forskyve det permanente prosjektet, så vi kan ta opp disse tingene og tweake det permanente prosjektet. Men det det ikke interesse for. For det det ikke tid til. Så det liksom, jeg vet ikke, det jo, jeg tror at når noe blir så stort, at de selv, altså intern fiste styringen, så har man også et demokratisk problem. Jeg kan si litt i forlengelse når jeg jobbet nemlig med tøyløftet selv, på vegne av byantikvaren som da satt i arbeidsutvalget for den delen av det som gjelder Tøyenparken, der man jo skal bygge badeland og vitensenter, blant annet. Og det jo prosessen som styrt av politiske bestillinger, sånn at når kommunen jobber med, har den ikke egentlig tid, fordi da begynner rådhus og maser. Og det der med tid og byråkrati, det vet du sikkert du har mye om, det veldig mange forskjellige typer pressmekanikker som spiller inn der, fordi du har de som sitter i prosjektet sånn som deg, så gjerne ser at dette burde tatt lengre tid. Så har du gjennom opinionen, så synes du det tar for lang tid, du begynner å klage på politikerne for at det ikke har skjedd noe enda. Det har jeg jo nemlig hørt om Tøyen, liksom, å, har det ikke skjedd noe på Tøyen enda? Så det en veldig komplisert verden, men når det koker ned til den harde virkeligheten, så det veldig mye at politikerne skal ha inn sine ting på et visst tidspunkt, sånn at budsjettene kan gå opp, og valgkampene kan gå sin gang, og de kan krysse av for at de har utrettet noe. Og det jo en faktor som kan være veldig irriterende, men som tidlig sånn jo ditt systemet fungerer også. Kan jeg bare få kommentere også på det? Det som interessant med hele denne liksom, omfattende tøyenløftet, eller tøyensatsningen, med da, dette badelandet som nå blitt moderert til svømmeanlegg med internasjonal standard, og da vitensenter og alle disse tingene, at alle vedtakene i hele den satsningen som sånn 22 punkter eller noe sånt, alt ble vedtatt uten at de politikerne, som da var SV og Venstre, mitt parti, og Høyre, ble enige om dette på kammerset, i rådhuset, uten å involvere noen av sine egne lokalpolitikere, som de som kjenner området, som vet hva folk vil ha. Vi har jobbet på stedet i 5 år med å involvere folk og vet hva folk vil ha. Alt dette ble bestemt på kammerset, så gikk man med brask og bram ut, og nesten ingen av de punktene har egentlig noe godt fundament i bydelen, og så ble det gjennomført en stedsanalyse. Da sitter politikerne når den blir presentert, og da, etter 2 års nagging fra meg, så sier Espen Opphaug, nestleder i byutviklingskomiteen, da, så sitter han og sier, ja, nå forstår jeg at vi skulle starte med stedsanalysen, avdekket behov og utfordringer, og deretter funnet ut hva vi skal gjøre. Men nå det for sent å stoppe. Jeg bare skal kommentere det Even sa i forhold til brukermedvirkning. Altså, det ikke sånn at alt går på skinner på fjell heller. men vi i en veldig heldig situasjon. For det første så har vi en veldig god politisk forankring. Og det jo mitt ansvar å pleie politikerne, sånn at de til enhver tid oppdatert. Det veldig viktig å ha en type sånn funksjon som sitter nær rådmann, så det handler noe om organisering her også.
hvor vi på en måte har mulighet til å hjelpe de som nede. Altså, det ikke jeg som gjør disse tiltakene. Jeg har aldri gjort noen ting, jeg bare sitter og ser på. Men jeg med på å forankre og få virksomhetslederne med på disse tingene. Det kjempeviktig. Men når det gjelder brukermedvirkning, så har vi faktisk hatt enorm brukermedvirkning på nesten alt vi har gjort på fjell. Altså veldig mye i forhold til alle disse bygningene og park og alt. Det et dilemma, for det, altså en ting at det veldig ressurskrevende. Vi jobber kvelder og helger for å få de riktige brukerne med. Det nå en ting, men en annen ting å, det å liksom skape disse drømmene. Fordi at når du har brukermedvirkning, så får du en del drømmer, ikke sant? Altså, jeg sitter her og kanskje har et innspill til mitt nærmiljø om at sånn vil jeg ha det. Jeg vil ha en svær hall, hvor liksom jeg skal kunne ha 1000 på bryllup, ikke sant? For det sånn som på fjell, så jo det drømmen, da, ikke sant? At man kan invitere 1000 stykker til bryllupet sitt. Det jo sånn innvandrere gjør, sånne som meg. Og, men også kommer jo da virkeligheten, ikke sant? Den handler jo om både økonomi og idrett, ikke sant? Idretten skal ha sin plass. De er jo sterke aktører og andre typer ting. Du skal ta mange hensyn. Sånn at det å balansere alle disse drømmene og invitere til en fri flyt av drømmer, det har det et dilemma. Så jeg synes det er viktig at vi også er tydelige på det. Altså, hva er mulighetene å sette noen rammer og premisser? Og det må man gjøre i forkant. Og ikke komme bak evig og begynne å si at nei, men hallo, dette går jo ikke. Det er ikke penger til så mye, ikke sant? Ja. Jeg kan kort kommentere litt. Fordi det som du sier, at enkelte ting må nesten foregå på et litt øvrige nivå. Fordi jeg tenker særlig på en ting som transport, altså de færreste vil ha en trikk i veien ut forbi der de bor, men noen må ha en trikk ut forbi huset der de bor. Så enkelte ting må det jo selvfølgelig finnes øvrige planer på, men det er ofte savnet, litt sånn som du også tenker, for det tøyden da, at, at den sjelden starter med de lokale behovet. Et annet eksempel er jo Oslo 2022, altså Oslo sin OL-søknad, der er jo satt i et sånn tilsvarende arbeidsutvalg. Og det jeg forventet, liksom, det første som burde lagt på det bordet, var et sånn, en utredning av den lokale idretten i Oslo sine behov for anlegg. Men nei, det som var en veldig viktig premiss i den prosessen var at politikerne ville ha et signalbygg langs fjorden. Og det kan godt være at det kunne ha vært en del av en Oslo-pakke, men det slo meg som veldig, veldig underlig å ha det som det eneste definerte politiske forutsetningen som var gitt arbeidsgrupper. Jeg ville forstått det mye mer hvis det var klart på forhånd at okay, vi trenger en ny flerbrukshall. Oslo kan, Oslo kan gi dette, men å starte på et sånn visionært signalbyggnivå virker veldig underlig. Jeg tror dessverre det er litt typisk for sånn som en starter i den type prosesser. Nå ble det taus, Martin. Nei, jeg skulle bare være veldig enig og si at mye handler om organiseringen, og den handler om de politiske visjonene på topp. Og i forhold til Tøyen så er det veldig mange ting som er feil med organiseringen. Og andre steder så får det til nettopp kanskje fordi organiseringen er såpass mye bedre. Så ja, jeg skal ikke skille alt på alt annet, men det er mye organisering, ja. Jeg får lyst til å si noe veldig kort om Skedsmo og Lillestrøm her hvor vi er, fordi vi har jo som kunstsenter prøvd å påvirke, og så har kommunen ønsket å løfte byen, og så har det blitt gjort et grunnlagsarbeide. Jeg synes jo det har fungert veldig fint, fordi her i vårt arbeid så har aktørene fått kommet med innspill. Men det er også tydelig at politikerne har en visjon, og det jeg tenker er hvordan forene en politisk visjon og få brukerne med på planen, og at alle skal dra i samme retning. Det er jo et kunststykke når en bydel skal utvikles. Og det er det noen som har noen tanker om det? Ja, hvordan forene, hvordan trekke i riktig retning eller i felles retning. Det å få det engasjementet til å boble på bunnen,
og samtidig forene det bobleengasjementet med en politisk visjon. For det handler jo om, og jeg tror politikerne har, de har plikt til å mene, de har plikt til å ha visjoner. Og så har vi også rett til å mene vårt. Og det jeg tror det en kjempestor utfordring i utvikling av alle byer, egentlig. Jeg kan jo ikke si så mye om Lillestrøm, men det jeg har oppfattet i forhold til Oslo at i hvert fall det byrådet man har hatt de siste årene, har ønsket å brande Oslo mer for verden utenfor enn for Oslos innbyggere selv. Jeg mener at ens fremste plikt som folkevalgt politiker å aller først ta hensynet til de menneskene som bor i byen, dernest bekymre seg for omverdenen. Det klart vi skal jo få inn noen skattepenger og så videre, og det viktig å trekke folk til byen. Men utfordringen her jo for eksempel i forhold til Oslos utvikling, jo at man har fokusert på at det skal bli festivalbyen, og man skal ha kulturstriper, kulturaks og signalbygg og barcode. Og alt det handler om hva vi signaliserer ut. Hei, vi også med i verden. Vi kjempeviktige. Vi har en opera, vi har barcode, vi har en nye flashy hus. Jeg mener at det ikke det som skal være utgangspunkt for visjonene dine. Jeg synes visjonene dine skal handle om hvor kan jeg gjøre best nytte hjemme? Hva det jeg trenger mest hjemme? Og så kan man se om man kan forene det med ønsker om å være fyrtårn på ulike punkter, men jeg mener at det menneskene i den byen som skal få være med å forme hva det vi skal blinke ut som viktige, viktig for oss som by. Altså, jeg tenker at utgangspunktet for satsingen veldig viktig. Altså, hvorfor gjør vi det? Og at det en omforent forståelse om det. I Drammen så det faktisk levekårsutviklingen. Altså, det er et pluss å få et godt omdømme av fjell, fordi at det vil også hjelpe på levekårsutviklingen. Og Drammen og Drammens politikere har et veldig sterkt fokus på befolkningen og levekårene rundt det. Og de også bevisst sitt ansvar i forhold til det. Og jeg tenker at det å la en negativ utvikling bare fortsette å være negativ, det vil jo alle tape på, og det blir jo ingen shiny, flott Drammen hvis folk ikke vil dit, fordi at levekårene som de er. Og vår ordfører snakker veldig ofte om at vi vil ikke ha en Rosenborg på fjell, ikke sant? Altså man må jo bare se hen til hva som skjer rundt andre steder og være føre var. Vi har ingen ghettoisering i Norge ennå. Og det, ja, men i hvert fall lære av historien og prøve å da også få befolkningen med på det. Det må være en kommunikasjon på alle plan for at man skal måtte enes om felles mål. Og da jo det med kommunikasjonsstrategien, altså hvordan man snakker til folk og med folk, viktig. Et spørsmål. Ja, vi har fått høre mye om kunst og kulturens rolle i områdeutvikling. Og dette jo, når det lykkes, det første, gjerne det første skrittet i en gentrifisering. Så jeg bare lurer på da, om dere har noen tanker om hvordan man kan ikke det naturlige, det. Neste skritt jo attraktiviteten til området økes, man får et markedspress, de originale beboere, kunstproduksjon, kulturaktører blir presset ut og har sammen med andre ikke-kontaktsterke aktører. Og om dere har noen tanker om hvordan man kan gå et stykke uten å gå hele veien, og om kunsten og kulturen kan ha en rolle i det. Ja, dette mener jeg ganske mye om, og det egentlig det jeg jobber mest med i det prosjektet mitt nå, fordi det en ser jo nettopp den evinnelige møller som oppstår, og som ofte forklares ut fra gentrifiseringsprosesser og økonomi. Men det som ganske lite belyst i den sammenhengen jo at samfunnet faktisk har andre virkemidler hvis en ønsker, og det å sette krav til bruk gjennom reguleringsplaner. Men når det gjelder kulturfunksjoner, så
er det to ting som er vanskelig ofte, fordi for det første så betyr ofte kultur utadrettet virksomhet, det vil si museum, galleri, et eller annet sted som er publikumsorientert. Det betyr veldig, veldig sjelden arbeidslokale. Og hvis man skal regulere inn noe som er arbeid, og dermed sikre at uansett om et område blir kjøpt opp, og det fortsatt blir utleie, for eksempel, så må du egentlig regulere det til noe annet enn kultur. Og hvis du gjør det, så kan ikke nødvendigvis kulturetaten i kommunen gå inn i det med sitt budsjett og så videre. Så det finnes egentlig ikke noen veldig god måte å ivareta pågående kulturell virksomhet i reguleringsbestemmelser. Men jeg mener at hvis man skal unngå den type prosesser, for eksempel på Tøyen, da, så må man gå inn og gjøre det. Man må sette andre lover og bestemmelser ned for å sikre det. Fordi hvis man overlater det til den åpne eiendomsutviklingen som er markedsorientert, så er det primært bolig og næring som alltid blir en på viser, fordi at det er ikke til å stikke noen sol at det er det du kan tjene mest penger på. Og Oslo er jo nå inne i en fase der boligbygging er veldig på radaren på grunn av vekst og så videre. Og hvis en da har et område som en da ikke går inn og omregulerer, sånn at en sikrer noe kulturandel, så tror jeg ikke det er noen vei utenom at det blir interessert, faktisk. Ja, jeg er ganske enig. Vi hadde en debatt eller en, på Doga med, hvor Marianne Sjulaug hadde invitert flere, hun er professor på AO, hadde invitert flere samtalepartnere, og Jonny Aspen har akkurat kommet med en bok, en veldig interessant og bra bok, hvor det ble sagt at byrom må være dynamiske, de må kunne tåle å være skittne, kaotiske, en by må ha plass til dette. Og den eneste måten man kan på en måte sørge for det, er gjennom regulering og planarbeid. Og det må være en politisk vilje, det må være politisk styrt at man gjør det. I Amsterdam, tror jeg det, så har de blant annet tenkt på dette, og de legger da inn i programmene at der hvor det er kunstnerisk produksjon, aktiviteter og så videre i enten eldre områder som bygges om, eller nyere områder som bygges, så legges det inn muligheter for kunstnere og andre kulturaktører til å kunne ha lokaler i minst 10 år, nettopp for å sørge for en veldig, liksom, ikke abrupt avslutning, men en glidende overgang, og se hvordan det kan fungere sammen med lokalforhold. Og så er det en ting jeg vil si i forhold til Maridalsveien 3, fordi der har det jo vært en workshop hvor man forsøkte å komme opp med en god del argumentasjon for hvorfor man skulle kunne bevare M3s fond det kvartalet det er i dag, i forkant av at det skulle opp i bystyret om denne tomten skulle selges eller ikke. Og da vet vi jo alle som hva som skjer. Da ryker jo alle de, ikke bare kunstnere, men arkitektene, rom for kunst og arkitektur og så videre, de ryker jo da. Og det ble jo allikevel stemt for salg, og der vil jeg bare si at hvis vi skal sikre disse tingene, så handler det også om at kommunen må se seg selv, ikke, altså i hvert fall Oslo kommune, som har et mål om å selge ut all kommunal eiendom og tomter, så i hvert fall mest mulig, så handler det om at de må ta inn over seg at de bør være en aktør som drifter både bygg og tomter, nettopp for å sikre dette mangfoldet, så det er altså politisk vilje det går på. Mulig vi får en annen situasjon i Oslo nå med en nytt byråd. Takk, Venstre. Jeg har et spørsmål fra salen. Ebba Friis Eriksen, jeg jobber i Akershus fylkeskommune med by- og tettstedsutvikling. Jeg vil først si at jeg synes at det har vært en veldig spennende dag, så all ære til Akershus kunstsenter som har satt dette på dagsorden. Jeg tenker at i byutviklingssammenheng så er det utrolig viktig at man ser kunst som en brikke i byutviklingen. Jeg synes også det var veldig fin tematikk, for når man jobber med byutvikling så er det jo mange puslespillbrikker som skal på plass, og kunst er en av de, og bør være en av de. Vi har noen store utfordringer i dagens plansammenheng med at stadig flere planer blir privatiserte. Så veldig mye av forberedelse til planprosesser skjer utenfor kommunen.
Og man ser også at kommunen bidrar mindre og mindre som samfunnsutvikler, men mer og mer som en tjenesteprodusent i forhold til å kjøre reguleringsplaner, for eksempel, unna på korte tidsfrister, mens det det private utbyggere som utvikler planene. Det vil si at veldig mange av de samfunnsutvikleroppgavene som kommunen hadde tidligere, det noe som blir mer og mer nedprioritert til fordel for tjenesteproduksjon. Og jeg tenker at kunst en av de mange områdene som taper i den sammenheng. Det har jeg ikke noen løsning på, men jeg kan jo også tenke at i forhold til reguleringsplaner, så er det noen som kan ta sine rekkefølgebestemmelser da, til reguleringsplan. Jeg har et kort spørsmål til Drammen kommune. Da Jan Kristensen kom for å lage disse flotte billboardsene for å reklamere for Fjell bydel, hadde han behov for et arbeidslokale, da, et produksjonssted? Nå spør du alt for detaljert for en som sitter på rådhus. det vet jeg ikke. Jeg kan dessverre ikke svare på det, men jeg gjorde jo mye research og sånt ute i felt og jobbet jo tett med kulturavdelingen i Drammen kommune. Hvordan de har lagt opp det praktisk, det vet jeg ikke. Nei. Men vi kjenner jo til, godt til arbeidene til Jan Kristensen. Og det som gjerne kjenner deg, det er jo nettopp det at det kunstverk som kan gå inn ved digitale print, han jobber opp mot kommunen og så videre, og det er jo alltid rom og behov for disse kunstnerne også. Men så tilbake til det med kunstnere som brikke i byutviklingsprosessene, så er jeg selv billedkunstner og atelierkunstner sådan. Og vi taper jo hele tiden terreng, og så drar man inn fra en travel atelierhverdag i Oslo inn hit for å høre dere snakker om disse tingene, og da er det hele tiden det samme fokuset på kunstneren som brikke i atelierprosessen, da. Og det er litt for nervøs, jeg kommer ikke til poenget. Men det som blir frustrasjonen for oss billedkunstnere er jo at vi også berøres av den du snakket om, å kunne anse billedkunst som faglig kompetanse. Og det går jo også på det at vi ikke bare skal kunne bruke vår virksomhet som en utadrettet virksomhet, men det at vi også, nei, ja, jeg tror jeg fikk fram poenget mitt. Det går veldig på den forskjellen jeg sa om verdsettelse av kultur som noe utadvendt eller som noe folk trenger å drive på med på et sted som er et verksted snarere enn et visningssted. Og det der jeg mener at kommunene blir å gi for seg veldig mye, som du nevnte, initiativ i planprosesser til private aktører eller selv eiendom, har gitt vekk mye av muligheten til å omdefinere et sted. Lenge var det sånn at hvis du ville gjennom ville ha en plan gjennom i Oslo, så kunne du legge inn barnehage. For det var en sånn ting som alle politikere ville ha oppfylt. Og det betyr at ingen by, altså veldig, veldig få byutviklere ville ha barnehage inn i en plan, selvfølgelig. Fordi det tjener vi ikke penger på. Men jeg skjønte at det var en sånn goodwill-ting. Så det går jo an å, som kommune, stille krav til et område, for eksempel M3. Ok, kanskje det blir 20% bolig, men kommunen kan jo sette ned foten og si at da skal minst 50% være rimelig utleie. Det går an, det er bare at det veldig, veldig sjelden gjørs. Og i tillegg er det sånn at pågående kulturell produksjon sjelden dokumenteres i en sånn type stedsanalyse heller. Jeg lagde en plan på grunn av dere, der jeg måtte selv finne ut at det faktisk var kunstnere inne i et bygg. Det var bare kartlagt som tilfeldig bruk i utredningen. Ja, det er delvis min feil da, siden jeg jobbet med den planen, men det var et valg som var gjort lenge før jeg kom inn i prosessen, men det gjorde meg oppmerksom på at rent representasjonsmessig så er kulturproduksjonen veldig, veldig langt nede på lista. Hvis du hadde gjort det samme med barn og unge, eller med tanke på universell tilgjengelighet, så hadde du aldri fått en plan gjennom politisk sammenheng, så kulturfeltet er veldig lavt prioritert, og jeg tror det er der det må snu hvis du både skal kunne sikre en type, altså fortsatt atelier-tilgjengelighet sentralt i Oslo, samtidig som at du skal få utbyggere til å gå inn og vil investere penger. Nå må jeg bare si at vi tar, det er 5 minutter igjen, så korte kommentarer og spørsmål, det er en. Ja.
Ja. Skulle kunne jeg bare svare kort på det innspillet som kom angående det med produksjonslokaler? Ikke? Ja. Kan jeg bare svare? Det byverkstedprosjektet vi driver nå, vi må jo ha et sted å produsere alt det vi skal bygge på torget, og vi har holdt på i 2 år å prøve å finne et eller annet sted å komme inn. Så skulle vi inn i det nye allaktivitetshuset på Tøyen under områdeløftet, men der ble vi sparket ut allikevel, selv om alle bydeles innbyggere ønsker det. Så nå har vi rett og slett kjøpt en konteiner, og nå bygger vi et verksted i konteineren, sånn at vi kan flytte det rundt og bare vi får noen kommunal grunn vi kan stå på og koble oss til strøm og vann. Så det liksom, man må nesten... Hva? Jo da, nå har vi fått til det. Mase tilstrekkelig. Men poenget mitt var at i forhold til produksjonslokaler, så tror jeg, og altså, hvis man får en ny tenkning på at kunstnere kan bli en viktig faglig brikke i selve liksom, det overordnede planarbeidet, så kan man få opp en sånn kan man få opp statusen til kunstnere som fagpersoner, og det igjen kan på sikt, at det et langsiktig arbeid, igjen kanskje ha noe å si for hvordan man ser på kunstnerisk arbeid, og da også kan det igjen kanskje, særlig i forhold til kommuneplanarbeid, da, ha noe å si på hvordan man håndterer det med mangel på produksjonslokaler år i år. Tenkte jeg bare skulle si, jeg kan jo ikke så veldig mye om dette her, men jeg har vært i Drammen på Union Scene, som er scene for musikk og kultur, så er det da også et atelier. Det er da sånn keramisk verksted og sånt, og det er også et større bygg som har glassblåsing. Altså, så det er en del av den oasen som blir der i Kunnskapsparken, er også kultur et veldig sterkt inn i bildet, og med verkstedslokaler. Og kulturskolen holder til der, og har stor bygningsmasse med masse kunst og kultur. Da var det en del. Ja, ser man for seg at man nærmer seg subsidiert produksjon, type landbruk, er det løsningen? Eller, og hvordan rettferdiggjør man enten en subsidiering, eller da de som får tildelt galleriplass, da, hvordan måler man om de er verdt? Å være der i forhold til de som ikke er så synlige, eller ikke er kultur, men heller næring, da, som også er produksjon, da. Hva er det spørsmålet? Ja, veldig godt spørsmål, at det der med differensierte tilbud og tildeling og sånt, det jo en egen kabal som måtte komme i tillegg, og i det prosessen med Magdalsveien 3, så har du jo overfor en riveien på andre sider, der det en viss grad av samarbeid mellom en eiendomsutvikler og blå, for eksempel, der de som eier del av bygningsmassen leier ut litt dyrere til tradisjonell næringsvirksomhet, og litt billigere til kulturaktører. For når det kommer til stykket, så koker det jo veldig mye ned til at det skal være, altså at det må være lave nok priser til at folk har råd til det. Det er jo sånn det ofte, det er det som skaper endringer i bydelen, at noen ikke lenger har råd til å leie, og bo eller jobbe der. Så, men samtidig er det veldig vanskelig, som du sier, å prioritere det. Og en del av de kunstnerne jeg snakker med nå i forbindelse med prosjektet har jo gjerne beklager seg litt over kommunen sine rigide, liksom, ja, her skal det være på en måte 10 mannlige skulptører i 40-årsalderen, for det er et eget prosjekt, liksom. Ikke noe galt med mannlige skulptører i og seg, men det blir ofte litt underlige vilkår, men det er kanskje noen må leve med til en viss grad, da, ikke? Jeg mener at det er kommunens ansvar å stille lokaler til disposisjon for kunstnerisk produksjon, altså helt punkt slutt. Når det er sagt, så er det ikke alltid lett å vite hva kvaliteten på kunst er, og der mener jeg at der skal man ha rom, akkurat som man må tåle rom i byen som ikke er glatte og fine og flotte og flashy. Så man må tåle å ha Brakkebygrønna, for eksempel, mener jeg. Det bygget som kom over gata fra Brakkebygrønna er langt før. Så jeg tenker at man må liksom tåle for en nasjon som ser på seg selv som noen som på en måte er opptatt av kultur, som vi fortsatt er i Norge, heldigvis, så mener jeg at man faktisk må da tåle å ha, kanskje lages noe dårlig kunst i de lokalene vi substituerer. Ja vel, da gjør det det. Men man kommer videre ved å prøve å feile. Det er ikke alt som på en måte kan måles på samme måte hele tiden. Da setter vi strek.
Jeg tror konklusjonen I dag ble rett og slett at ja, kunstneren, ja, kulturen, ja, kunsten en viktig brikke I byutviklingen. Det faktisk så viktig at den bør spille en hovedrolle I en byplanleggers hode, sånn at vi blir skrevet inn. Og med det, tusen, tusen hjertelig takk for at vi var fullstappet hus I dag. Tusen takk til engasjerende innledere og foredrag. Tusen hjertelig takk.